Elsker du meg da? Elsker du meg da? Jeg skal kjempe litt. Jeg elsker deg også. Det er slutt mellom oss, jeg. Gjør du det slutt med? Hvorfor jeg ikke ligger med deg? Jeg er lei for det. Bli med i gruppa mi. Jeg skal få orden på det. Jeg skal fikse det, Kisa. Jeg lover. Gutter tenker bare på seg selv. Vi kvinner, vi må støtte hverandre. Det er et enkelt spørsmål. Har du pult deg, eller har du ikke pult deg? Nå har hun spurt om jeg skal være med hjemme til skolevalget kveld. Da blir det musevise på deg, det vet du. Velkommen, kjære narsissister. Kan vi dra hjem til meg etterpå, smøre oss inn i litt svinefett og stikke det av hverandre?